Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 4 og diskret stokastiske variabler, og vi skal se på binomisk fordeling og sannsynlighetsmodellen for en binomisk fordeling. I tillegg skal vi også se på sum av uavhengige binomiske variabler. Så la oss gå i gang. Vi deler binomisk fordeling inn i to viktige temaer vi skal se på, nemlig sannsynlighetsmodellen for binomisk fordeling og fordelingen som den sannsynlighetsmodellen er utstyrt med. La oss starte med et eksempel med å se på en Bernoulli-forsøksrekke. Altså, vi ser på Bernoulli-forsøksrekke som var tema på den forrige videoen, for vi starter der. Og vi ser på fem slike Bernoulli-forsøk, og ser altså på forsøk der vi setter sammen fem stykk. Så vi ser på det første, la oss si at vi antar at det er suksess, suksess, fiasko, suksess, fiasko. Det kan være et mulig utfall når vi har fem Bernoulli-forsøk. Hva er sannsynligheten for at akkurat dette utfallet skjer? Og igjen så er det viktig å huske på at vi antar at det er uavhengig utfall, det er en fundamental antakelse som vi gjør, og antar at suksess og fiasko, at de er uavhengige av hverandre. Så om vi får suksess på det første, så er det uavhengig av utfallet på det neste. For da kan vi gjøre en litt forenkling, nemlig at sannsynligheten da er bare gitt ved produktet av sannsynligheten. Da får vi at sannsynligheten da for akkurat det utfallet her, SSFSF, det er lik. Sannsynligheten for at den der skjer, som er P, det er jo suksesssannsynligheten, gange. Sannsynligheten for at den andre skjer, som også er suksess, som er P, suksesssannsynligheten. Så er sannsynligheten for at det blir fiasko, som er 1 minus P. Så er det sannsynligheten for at vi får suksess igjen, som er P. Og så er det sannsynlighet for at den siste er fiasko, som er da sannsynlighet 1 minus P. Så, med andre ord, dette en gang i den, det blir jo da P i tredje. Og så blir det 1 minus P to ganger, det blir da oppe de andre her nå. Og da har vi funnet et uttrykk for sannsynligheten for at akkurat dette utfallet her inntreffer, der vi, som sagt, har antatt at vi har uavhengige enkeltutfall for hvert av de fem Bernoulli-forsøkene. Så la oss da telle opp antall suksesser vi har her nå i dette tilfellet. Da ser vi at K da er en notasjon vi ofte bruker på antall suksesser, for vi ønsker å telle opp antall ganger vi får treff, eller antall ganger vi vinner, eller antall ganger det blir ja i stedet for nei, for eksempel. Og da ser vi at vi har suksess, suksess, suksess her, så vi har tre suksesser når vi skal telle opp antall suksesser vi har. Så da blir det tallet 3. I en sånn tilfelle så har vi bare 1, 2 suksesser. Her har vi da 1, 2 og 3 suksesser. Når vi ser på dette tilfellet. Og så videre så her har vi her 0 suksesser. Da blir K av dette utfallet lik 0. Så, generelt så har vi da at sannsynligheten for et gitt utfall blir da P oppøyd i antall suksesser, og antall suksesser vi hadde her, det var jo 3, så i vårt tilfelle så er K lik 3, kan vi si, så da setter vi den lik der. Og da ser vi også at det som står der er 1 minus K, for den toeren her kan vi skrive som at vi har da 5 forsøk, så 5 minus 3, for K-en vår er 3, det er da lik 2, ser vi. Så den generelle formelen for suksesssannsynlighet for et utfall, når vi har K antall suksesser, er da gitt ved denne formelen her. Og dette er da bare et spesialtilfelle, da vi ser på at vi har N lik 5 forsøk, vi har K lik 3 suksesser, og dermed også N minus K, som er 5 minus 3, som er da lik 2 fiaskoer. Så for et binomisk forsøk så har vi. Et binomisk forsøk det består av flere Bernoulli-forsøk. Det består av Bernoulli, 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 Bernoulli og så videre. Og K
kombinationen av detta där utgör då ett binomiskt försök. Med andra ord, byggeklossen, det fundamentala är Bernoulli-försök, men när vi sett samman flera av dem så är det det vi kallar ett binomisk. Så en binomisk är bara satt samman av flera Bernoulli-försök. Så byggeklossen vår, den mest fundamentala enheten, är då Bernoulli-försök. Så det mest fundamentala försöket i vårt tillfälle är alltså Bernoulli-försök, och binomisk är bara sammansatt av flera av dessa fundamentala. Det betyder att vi har också en sannsynlighetsmodell och en stokastisk variabel som jag vill beskriva då, det binomiska försöket som vi nu ser på. Och då ser vi att experimentet, låt oss starta där och beskriva experimentet. Det består av Nils antal Bernoulli-försök med samma vinningssannsynlighet P. Lägg märke till det. Så den vinningssannsynligheten, naken P, den är då den samma för alla Nils försök. Utfallsrummet, det är då bara enten succé eller fiasko, men vi har en av dem, så det blir då n-tuppeln där nu. Alltså alla n-tupplar av S och F, alla n-tupplar av succé och fiasko. Det är det som är utfallsrummet till ett Bernoulli, till ett binomiskt försök. Så hva er da sannsynlighetsloven? Jo, det er da dette uttrykket, sånn som vi viste da for et par slider siden, der K er antall suksesser som vi da teller opp. Så hva er da en stokastisk variabel? Jo, en stokastisk variabel tar et utfall U, enten da S eller F, og mapper det inn til den reelle akse. Husk på at en stokastisk variabel X, den tar altså utfallsrommet og mapper inn i den reelle akse, altså tallinja, det var den abstrakte definisjonen på en stokastisk variabel. Og det er akkurat det som skjer her, fordi vi tar da og mapper fra utfallsrommet, utfallet S for eksempel, og da får vi ut i dette tilfellet antall suksesser som vi har i det binomiske forsøket. Så verdimengden til X kan gå da fra 0 til n, for det går an å ha null suksess. Det går an å tape alle fotballkamper, skal jeg si, eller det går an å få nei i spørreundersøkelser, som typisk da kan beskrives ved en binomisk forsøk. Eller vi kan få seier i alle n-forsøkene som vi ser på. Så det betyr at verdimengden kan da være fra 0 til n, der n er antall Bernoulli-forsøk som vi ser på i det binomiske forsøket, som består av Nils antall fundamentale forsøk. La oss prøve oss på en enkel definisjon av binomisk fordeling som er litt sånn løs og ikke teknisk, men bare slik at vi forstår hva det dreier seg om. Eksperimentet er som beskrevet overfor, la oss se på det. Da er X binomisk fordelt med parametrene N og P, hvor N er antall forsøk, og P er da vinningssannsynligheten. Da skriver vi ofte at X, altså en sånn bølge, binder N, P. Her har jeg et par viktige kommentarer. Vi ser at det er jo to parametre, ikke variabler, men parametre, som vi da spesifiserer denne fordelingen. Det er antall forsøk, og det er vinningssannsynligheten. Så har vi de to parametrene, så har vi det vi trenger for å regne ut det vi ønsker i forbindelse med den binomiske eksperimentet som vi ser på. Det er det ene. Husk også på at en stokastisk variabel er utstyrt med to moment, nemlig det ene er en verdi og vekt. Så en stokastisk variabel, dette er bare litt repetisjon, men det er viktig siden vi snakker om det nå, den er utstyrt med to momenter. Det ene er verdi, og det andre er da vekt. Så det er den vekta her som er da binomisk i dette tilfellet, og en verdi kan være da den verdien, de forskjellige verdiene som x-en kan ha, i vårt tilfelle, fra 0 til n. Så hver enkelt verdi er da assosiert med en tilhørende vekt. Og da ser vi her at den vekta som den x-en vi ser på nå er utstyrt med, den har da en vektfordeling som er binomisk fordelt, og den vektfordelingen er da spesifisert av to parametre, antall forsøk og suksessannsynligheten.
Legg også merke til at hvis vi bare ser på ett forsøk, da er vi tilbake til det fundamentale Bernoulli-forsøket. For det at Bernoulli-forsøk, det er per definisjon bare ett forsøk, og da har vi bare én parameter. Så i det tilfellet da, så er, kan du si at binomisk og Bernoulli er sammenfallende, men det er det som er byggeklossen her når vi ser bare på ett forsøk. Jeg skal si litt mer om det etterpå. Men da med det her binomisk fordeling er da bare en generalisering der vi ser på n antall av de fundamentale forsøkene. Setning. Punktsannsynlighet, forventning og varians. Så hvis x-en da er utstyrt med en binomisk vekt med parametrene Nils og Petter, n og p, så er altså punktsannsynligheten gitt med den formelen her. Legg merke til det at det røde leddet her nå, det er det leddet som vi har på en måte utledet og i hvert fall motivert på de tidligere slidene. Men legg også merke til den blåe faktoren her, det er antall kombinasjoner som vi kan ha, den såkalte biominalkoeffisienten, som vi også har sett på tidligere og som vi antar er forkunnskaper. La meg bare si kort om den, at den her biominalkoeffisienten, den er per definisjon det her, og si hvor mange kombinasjoner vi kan ha av de aktuelle forsøkene. Og den litt matematiske, kompliserte uttrykket her, som består av fakultet, den skrives ofte på den formen her, på en sånn kort kompakt form. Og det er denne formen der vi som regel bruker i forbindelse med punktsannsynligheten til en binomisk fordeling. Så husk på det, og det der er også en egen knapp på kalkulatoren som vi kan finne ut, så gjør dere kjent med hvordan det fungerer når vi skal gjør utregninger med binomisk fordeling. Så kan vi da sette inn den vekten her inn i forventningen og regne ut hva forventningen er når vi vet vekten, og da finner vi at den er n ganger p. Vi kan også ta den vekten her og sette inn i variansen, definisjonen for varians, og da får vi at variansen da er np 1 minus p. Det kan vi bare sette inn og regne på rent teknisk. Men dette her er da en læresetning der vi oppsummerer konklusjonene, og når vi skal gjøre utregninger, så kan vi bare bruke disse resultatene her, for læresetninger er på en måte kjente teorem som vi har lov å bruke når vi gjør regning, uten å gjøre noe mer begrunnelse enn å bare henvise til dem. Og der x-en vår da kan være alt fra 0 til 1, altså vi kan ha, det går an å ha n forsøk og tape alle fotballkamper, altså det blir fiasko på alt, eller vi kan vinne alle fotballkamper N, eller det kan være noe midt imellom. Så, jeg vil bare si en liten ting her nå. Hvordan var det når vi hadde den fundamentale Bernoulli-forsøket, og bare sammenligne det med binomisk, bare for å se hvor likheten og ulikheten. Og da sa vi også tidligere at binomisk fordeling med N lik ett forsøk. Det er jo da byggeklossforsøket vår, det ene som er bare Bernoulli med vinningssannsynligheten P. Da fant vi at dette var punktsannsynlighetsfordelingen for Bernoulli-fordeling, men det er jo den røde her, det er jo akkurat det som er her. Så dette er det samme, så det eneste forskjellen ser vi er da at når vi har flere enn ett forsøk, så får vi da antall kombinasjoner via biominalkoeffisienten, som vi også må ta hensyn til. Så det å gjøre flere forsøk, det blir jo da litt mer komplisert, og vi må da multiplisere med den blåe faktoren her, biominalkoeffisienten, fordi at vi får flere kombinasjoner. Så la oss gå videre. I det tilfellet her, når vi hadde binomisk fordeling, så vi også at da var fordelingen NP, nei, bare P, men det ser vi at hvis vi setter her n lik 1 og bare ser på ett forsøk, så ser vi at det her er jo også bare lik p hvis n er lik 1. Så vi ser at det her er en naturlig generalisering. Det her er på en måte storebror. Og det her er på en måte lillebror. Men det er lillebroren som er mest fundamental, og lillebroren er bare at vi har flere av de binomiske forsøkene. Hva så med variansen? Jo, da ser du at variansen ble sånn i det forsøket med Bernoulli fordelt. Men her er det jo per definisjon da,
så er jo Bernoulli-fordelt bare ett forsøk. Jo, men hvis vi ser her at vi setter n lik 1 og bare ser på det spesialtilfellet med n lik 1, så er jo den der da lik 1, og vi får da bare p1 minus p, så da ser vi at vi får akkurat det samme for variansen der nå. Så da ser vi på en måte likheten og ulikhetene og forskjellen og hvor intimt koblet binomisk fordeling er med Bernoulli-fordeling. Husk også, som sagt, at den der er binomialkoeffisienten som inngår da i binomiske tilfeller. La oss nå plotte hvordan disse funksjonene her er. Både plotte da punktsannsynligheten her, og det vi skal se på litt senere, kumulativ fordeling her nå. Men la oss starte med denne, og da vet vi at fordelingen til en binomisk fordeling, nå ser vi på at x er binomisk, n, p. Og så ser vi hvordan den ser ut, denne fordelingen her nå, når vi har fordelingen her på y-aksen, som funksjon av x, der x er da de mulige, som er da den stokastiske variabelen og mulige verdien som den stokastiske variabelen kan ha. La oss se på tilfellet når vi gjør 5 forsøk, og at det er 50% sannsynlighet for suksessansynlighet. For eksempel, vi tar da 5 fotballkamper, og det er 50% sannsynlighet for å vinne kampen. Da kan vi se, og vi plotter den, så ser den sånn ut. Så hvis vi da tar denne fordelingen, setter inn disse tallene og plotter det som funksjon av x, så ser fordelingen sånn som dette her ut. Hva så om vi tar den blå her og tar 20 forsøk, og tar fortsatt suksessansynligheten 5, da blir det sånn som dette. Hva så om vi da tar 50 forsøk, og igjen, vinningssannsynligheten er det samme, 50%. Hvordan ser fordelingen ut da? Jo, den ser slik ut. Sånn som dette. Og legg merke til det. Hvis vi nå regner ut e av x, den stokastiske fordelingen her, så er det n ganger p, sa vi. Jo, men det er 50 ganger 0,5. Ja, men det er 25. Så hvis vi ser her, at her er jo 25, og da ser vi det at det er jo midten, eller tyngdepunktet, altså forventningsverdien til den fordelingen. Så det ser ut til å stemme. La oss bare se hvordan det gjør da med den blå her. Jo, men i det blå tilfellet så er jo e av x fortsatt lik n ganger p. Det vet vi jo. Og da setter vi inn det. N er 20 ganger 0,5. Ja, men det er det samme som 10. Ja, men det er jo akkurat der det, akkurat på midten. Det er jo tyngdepunktet for den der. Så det ser ut til å stemme. Formlene ser ut til å stemme. Så vi ser at formlene har faktisk en tolkning da, i når vi plotter dette her, og på en måte i dette tilfellet da, en visualisering der vi ser at formlene stemmer. Og la oss ta den siste for kompletthets skyld. Da ser vi at e av x her nå, hva er forventet, hvor mange forventet suksesser har vi? Jo, det er n ganger p. Så vi forventer å her få 5 ganger 0,5, som er da 2,5. Så hvis vi går her og får på midten, så er dette her 2,5 akkurat der nå. Og det ser ut til å stemme. Så kan vi da ta den kumulative fordelingen. Jeg skal gå mye raskere gjennom. Og det er kumulative fordelingen at vi summerer opp da til en viss x her nå. Og jeg bare nevner det i forbifarten. Fordi at denne bruker vi av og til, men ikke så ofte som fordelingen som sånn. Og da ser vi at når vi har den grønne her, så blir den kumulative fordelingen den der. Det går fort opp i metning i 1, og det skjønner vi. Fordi at når x-en blir stor, så summerer vi over alle f-ene. Og når vi summerer over alle f-ene, alle punktsannsynlighetene, så må det summeres opp til 1 etter hvert, hvis dette skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så det er sånn det bør og skal være når x-en blir større. Hvis vi ser på det blå tilfellet her, og da regner ut tilhørende kumulative sannsynlighet, så ser vi at da får vi den blå her nå. Og den går også i metning til 1, men den går litt metning i 1 litt senere. Men det er også naturlig, fordi at vi har da en større forventningsverdi. Og til slutt så ser vi da på den røde her nå. Den går også i metning til 1, men igjen da litt senere, for den har enda større forventningsverdi.
Så la oss bare se på en setning som er faktisk veldig viktig, nemlig summen av uavhengige Bernoulli-fordelte stokastiske variabler. Den er viktig å si følgende. Anta at vi har at i antall Bernoulli-fordelinger fra i til 1 til n. Da ser vi at hvis vi da summerer over alle disse Bernoulli-fordelingene her, så blir den binomisk. Så blir det en binomisk fordeling. Hva betyr dette? Jo, la oss se på følgende. Dette er bare en sum. Så dette som jeg skrev her, har jeg bare skrevet ut eksplisitt. Så dette her er bare en kompakt måte å skrive det på. Og dette her er bare utskrevet. Så det er bare summen som er utskrevet. Hva er det denne læresetningen her da sier? Jo, den sier følgende. Den sier at hvis den der er Bernoulli-fordelt med en vinningssannsynlighets P, og hvis den der er også da Bernoulli-fordelt med samme vinningssannsynlighet P, og den der er også Bernoulli-fordelt med samme vinningssannsynlighet P, og det gjelder alle sammen at alle er Bernoulli-fordelt med samme vinningssannsynlighet P. Da blir summen av dem binomisk fordelt med n antall forsøk og samme vinningssannsynlighet P. Med andre ord, hvis vi har Bernoulli pluss Bernoulli pluss Bernoulli pluss Bernoulli, det summen av det, det blir binomisk. Dette er et veldig viktig resultat som vi er viktig å forstå, for vi kommer til å bruke det flere ganger. Så dette betyr at denne variabelen der, x-variabelen der, x den nakne x-en om vi vil, som er summen av x1, x2, x3, helt opp til xn, da er den nakne her, den er binomisk fordelt, når de individuelle x-ene her nå er Bernoulli fordelt. Og det er jo egentlig helt naturlig, for det at binomisk fordelt er jo bare at vi setter sammen flere av de fundamentale byggeklossene til flere byggeklosser. Og da blir det her binomisk fordelt, for det er jo bare n antall forsøk, det er jo det vi har. Forsøk 1, forsøk 2, forsøk 3 og forsøk store n i dette tilfellet. Så det viktige antagelsen her er at de er nødt til å være uavhengige. Hvis vi ikke har uavhengighet, så er det veldig mye vanskeligere generelt å behandle en sum av stokastiske variabler som ikke er uavhengige. Så i all hovedsak så skal vi se på uavhengige stokastiske variabler i det kurset her, med noen få unntak, men dette her er da den mest vanlige situasjonen. Dette ble teoretisk. La oss se på et eksempel med en fotballkamp og antall mål. Vi ser på en fotballspiller som prøver å score mål i løpet av en kamp. La oss se på en spiss da. La oss si at det er 25% sannsynlighet for mål for hvert skuddforsøk mot mål. Det er på en måte effektiviteten til den 90-spissen. Og så antar vi at skuddforsøkene er uavhengige. Det er en antagelse, og det er at hvis du bommer på det ene, så kanskje det blir psykologi, haug og så videre. Sånne ting ser vi bort ifra. At du da bommer på neste, det, at det kobler dette der, det ser vi bort ifra. For hvis vi ikke gjør den antagelsen, så blir det veldig mye vanskeligere, og vi greier ikke å gjøre noe fornuftig med det egentlig. Så dette er en antagelse vi må ha i bunn, og det var det vi nevnte i den siste læresetningen. Og la oss anta at i løpet av en fotballkamp da, så kommer han til fire slike sjanser. Og det er en fire sjansers kamp. Og han har da en effektivitet og greier å sette 25% av sjansene sine. Det er jo sånn typisk det er innen fotballverden. La oss nå definere en stokastisk variabel. Og dette er det litt voksen statistikk der vi må definere en hensiktsmessig stokastisk variabel. Og det kan vi også trene oss på å sette oss opp modeller. Men i dette eksempelet her så får vi bare gitt den stokastiske variabelen i fanget. Nemlig at x er da antall skårede mål per kamp for den aktuelle fotballspilleren. Fordelingen på det her er da at vi antar at den der er nå binomisk fordelt, med at han har da fire sjanser, fire forsøk i løpet av en kamp, og suksessannsynligheten for å skåre mål er 25%, altså 0,25. Da begynner vi å skjønne hva det her betyr. At det er fire sjanser, fire forsøk, suksessannsynlighet 0,25, jo han har 25% han skårer på sjansene sine, den aktuelle spissen her.
Da kan vi spørre spørsmålet. Hva er sannsynligheten P av x lik 1? Og det er jo det samme som, hva er sannsynligheten for at fotballspilleren skårer ett mål i løpet av en kamp? Jo, løsning. Da vet vi at denne fordelingen er binomisk fordelt, at variabelen vår er binomisk fordelt, og når den er det, altså x er binomisk np, ja, men da vet vi at dette her gjelder. Ja, men da vet vi også at dette her gjelder. Og da ser dere at når vi vet det fra oppgave A, at det er binomisk fordelt, så kan vi bruke disse resultatene her rett opp og ned, uten å bevise dem. Så da vet vi at det er dette vi skal regne ut. Ja, men det er det samme som punktsannsynligheten, den her, for x lik 1. Ja, men da setter vi det her inn dit nå, og jeg vil at dere først skal sette inn bokstaver da, men i vårt tilfelle så er x lik 1, og da setter vi x lik 1 der, vi setter x lik 1 der, og x lik 1 der. Men først da, så er det her bokstaven, og så, bokstavformelen, og så setter vi inn tallene. For da setter vi at n vår er her lik 4, for vi har 4 forsøk. X-en er lik 1 da, så der og der. Og da vet vi også at suksessansynligheten til spissen vår er 25%, og da blir denne her 1 minus 25%. Sett dette inn i kalkulator, og får det er 42% sannsynlighet for at den aktuelle fotballspilleren vår skårer ett mål. Det er 42%. Hva er så sannsynligheten for at den aktuelle fotballspilleren skårer to mål? Vi gjør det på samme måte. Løsning. Vi vet at x-en er binomisk fordelt. Da vet vi at dette her gjelder. Vi bruker punktsannsynligheten og skriver opp bokstavformelen først. Sett inn tallene, for nå ser vi at skal x-en være 2 her nå, det er det vi spør om. Så blir 2 der og 2 der, men suksessannsynligheten er fortsatt 25. Og denne er 0,25 fortsatt. Sett inn tallene i kalkis og får 21%. Så det er 21% at den aktuelle fotballspilleren vår skårer 2 mål i løpet av en fotballkamp. Hvor mange mål forventes det at spilleren skårer i løpet av en kamp? Løsning. Ja, atter en gang, siden vi vet at x-en er binomisk fordelt, så vet vi at dette her gjelder. Så forventningen, det oppgaven spør om her, er altså e av x. Det er det oppgaven spør om, og det er litt vanskelig, for her må vi oversette tekst til matematikk. Og det oppgaven spør om da, er dette uttrykket. Ja, men da vet vi at det er n ganger p, så vi bare bruker resultatet her, der nå. Så setter vi inn tallene, for vi vet jo at n er lik 4 sjanser i løpet av en kamp, og sannsynligheten for å score, og score på 25% av sjansene sine. Så det er 4 ganger 0,25, og det blir ett mål, er det vi forventer at spissen vår, eller den fotballspilleren vår, skårer i løpet av kampen. Hvor stor er variansen? Hvor mye usikkerhet er det? Vi ønsker å finne variansen, for det er et mål på hvor varierer den spissen veldig mye. Av og til skårer en 3, av og til 1, men gjennomsnittet på en måte, eller forventningsverdien er 1. Er det mye variasjon? Derfor er vi interessert i å finne variansen. Og hva er variansen? La oss se på det. Løsning. Jo, det er denne størrelsen oppgaven spør om, altså det var x her nå, som oppgaven spør om. Jo, men igjen da, så vet vi at x-en er binomisk fordelt. Da vet vi at dette er resultatet. Så vi setter bare det her inn dit, med bokstaver først. Så setter vi inn tallene, for vi vet at n er lik 4, p-en er 0,25, og da blir 1 minus p, det blir da 0,75. Så regner vi ut det, så ser vi at den der blir faktisk 1, og 1 ganger 0,75 er jo bare 0,75. Som sagt, for at den der er lik 1. Så da har vi variansen. Og dette er et mål på hvor stabil eller hvor ustabil den spissen er. Hvor stor er standardavviket til fotballspilleren? Den er lettere å tenke og tolke, og derfor er det ofte sånn at vi spør først om variansen, og deretter standardavviket, for at variansen er litt vanskelig å tolke på en direkte måte, men standardavviket er litt lettere. Løsning. Standardavviket. Det er generelt lik kvadratrot av variansen. Det gjelder
På en måte den sammenhengen her, det er lier alltid. Standardavviket er per definisjon kvadratrota av standardavviket, og standardavviket er da en mål på hvor brei fordelingen er, hvor mye usikkerhet det er. Jo, men da vet vi fra oppgaver foran, og sånn er det typisk, at vi trenger resultater fra tidligere deloppgaver for å løse oppgaven, og da vet vi at dette her er 0,75, sett det inn her, får som sagt 0,75, bruker kalkis, og får 0,5625. Og det her kan vi spørre da, som ikke er en del av oppgaven her, hva er tolkningen av dette? Jo, det sier noe av det er et mål på hvor stabil eller hvor ustabil den spissen er, skårer en sånn ett mål gjentatt ut hele tiden, eller varierer det alt fra veldig mange mål til veldig lite mål. Det her er et mål på det, så da kan vi sammenligne fotballspillere og andre fotballspillere for å se hvem som er mest stabil eller mest ustabil. Så en ny setning som er veldig viktig. Sum av uavhengige, legg merke til det, binomiske fordelinger med lik vinningssannsynlighet. Anta at vi har at alle x-ene her er binomisk, der vi har x, gjør vi da n i antall forsøk. Summen er da også binomisk fordelt. Nemlig at hvis hver av x-ene er binomisk, så er også summen av dem binomisk. Der den nakne n-en er summen av n-ene. Hva var det vi gjorde her? La meg vise. Dette her er akkurat samme læresetninger som på forrige slide. Jeg har bare gjort den litt mindre for at vi skal trenge litt plass til skriving. Så hva betyr dette her? At x-en er lik summen av binomiske fordelinger? Jo, la meg prøve å skrive det opp. At vi har at noen x, det er da lik x1 pluss x2 pluss x3 pluss helt opp til x store n. Da sier det her at dersom den der har da en binomisk fordelt, med, la oss kalle det n1, p, altså at det er n1 forsøk og med vinningssannsynlighet p, den der er også binomisk fordelt, men med n2 antall forsøk, men med samme vinningssannsynlighet p. Den der er akkurat det samme binomisk fordelt, men med da n3 antall forsøk, men samme vinningssannsynlighet, og så videre. Og den her da, den er også binomisk fordelt med n indeks store n antall forsøk og vinningssannsynlighet p. Da sier den læresetningen her at denne summen er også binomisk, men med da naken n antall forsøk og samme vinningssannsynlighet som vi har her, her, her og her. Men der den n her er da summen av n1 pluss n2 pluss n3 pluss prikk, helt opp til n, sånn som dette. Så vi summerer da denne, og summerer da totalt antall forsøk. Da vi summerer flere forsøk, der hvert forsøk består av flere forsøk igjen. Og dette er veldig viktig. Det betyr at binomisk pluss binomisk pluss binomisk pluss binomisk er fortsatt binomisk, og det er et poeng. Husk det, folkens. Det er viktig at binomisk pluss binomisk pluss binomisk pluss binomisk er fortsatt binomisk, så fordelingen er bevart, kan vi si. Det er en bevaring av vekt. Så vekta til hver enkelt av disse her er den samme vekta som denne, men vi må da summere bare antall forsøk her nå, og det vi forutsetter er, som vi har sagt, uavhengighet, i tillegg til at det skal være samme vinningssannsynlighet P, samme P-en her nå, overalt så gjelder den setningen her. Så la oss da ta en oppsummering av binomisk fordeling. Den er delt av, vi har en sannsynlighetsmodell, og skal beskrive sannsynlighetsmodellen til en binomisk fordeling, og sannsynlighetsmodellen er også utstyrt med en fordeling. Når vi har binomisk fordeling, så har vi n antall forsøk, der hvert forsøk består av bare to mulige utfall, suksess eller fiasko. Utfallsrommet er da suksess eller fiasko, men da
et n-tuppel på denne måten, altså vi har n antall forsøk, det er det den n her indikerer. Sannsynligheten for ett gitt utfall er gitt ved den formelen her. Og den stokastiske variabelen, den tar da et utfall, for eksempel s, og mapper den fra utfallsrommet omega og inn til den reelle aksen. I dette tilfellet så teller den stokastiske variabelen opp antall suksesser i de n antall forsøkene vi har. Fordelingen, den ser sånn som dette her ut. Det er den eksplisitte punktsannsynligheten. Husk også på at vi må gange med binomialkoeffisienten foran her når vi har n antall forsøk. Og når vi har n antall forsøk, så ser vi at forventningen til den stokastiske variabelen er n ganger p. Variansen er da n ganger p, 1 minus p. Og til slutt så ser vi at hvis hver enkelt av disse her er binomisk fordelt, så er også summen binomisk fordelt. Det var en viktig resultat som vi viste nå på slutten.